Hva er det du har på deg? Ja, skal ikke vi til Otter? Jo, men jeg tenkte ikke vi skulle bade. Men Otter elsker jo å bade, og de er jo så gode til å dykke og til å svømme. Det er litt kaldt, men jeg skal være med på et bad. Otterne er et lite rovdyr som hører til mårdyrfamilien. I samme familie så finner vi snømus, jerv og røyskatt. Otterne lever både på land og i vann, og de finnes både i salt og ferskvann. De finnes over hele landet, men er vanligst i Midt- og Nord-Norge. Otterne er utrolig dyktige til å svømme, og de er tilpasset et liv i vann. Så de trenger ikke alt dette dykkerutstyret. De har en vannavstøtende pels og en strømlinjeformet kropp, og mellom tærene så har de svømmehud. Og hvis du ser i ansiktet, så har de noen stive værhår. Og disse værhårene kan føle strømmene i vannet fra fisk og andre dyr som otteren vil fange og spise. Otterens pels er utrolig god og tykk. Pelsen er vannavstøtende, for otteren gnir han inn med en olje som kommer fra en kjertel. Og så har han underrull, og den underrullen gjør at vannet ikke kommer inn til huden og kan avkjøle otteren. Og så er det utrolig mange hår her. Bare på en sånn liten prikk der jeg holder fingeren min, så er det så mye som 70 000 hår. Kan nesten ikke tro at det er sant. Otteren bruker de korte bakbeina og halen sin når de svømmer. Og visste du at otteren kan holde pusten i opp til 5 minutter? Og de kan svømme 400 meter under vann uten å puste. Ok. Du er bare fritt. Før de dykker, så lukker de både neser og ører. Ok. 1, 2. Hannotterne lever alene og er bare sammen med hoa når det er paring. Hoaene og ungene lever sammen i små grupper, og de får normalt 2 til 3 unger. Otteren har et hi i tilknytning til vannet, og det er som regel i ei hule eller i ei trerot. Inngangen til hiet, den ligger som regel under vann, og det er sånn at otteren skal kunne svømme inn og ut uten å bli oppdaget av andre dyr. Helene, vi skal ikke prøve å skli litt da? Ja, akkurat som otterne. Ja, for otterne, de liker faktisk å skli. For eksempel på snøen og sånn. Det er ingen som vet akkurat hvorfor de gjør det. Men kanskje de bare er veldig legne, akkurat som oss. I katter, det lukter. Ah, hva er det som lukter så vondt, Helene? Ja, det er jo otterne, de går på do i en høy på land. Og da er det sånn at de bruker lukta til å fortelle til de andre otterne at de er der. Og gi dem beskjed om forskjellige ting. Og de både tisser og bæsjer i en høy. Så de snakker rett og slett til hverandre med lukt? Helt riktig. Det er ganske kult. Otteren er et lite rovdyr som spiser fisk og frosk og andre små dyr som lever i vannet. Og når otteren spiser små fisk, så ligger de ofte på ryggen i vannet og holder fisken mellom potene. Men hvis de tar og fanger en stor fisk, så drar de den opp på land for å spise den der. Nå har du lært masse spennende om otter. Otteren, de er eksperter på å svømme, og de er tilpasset et liv i vann. De elsker fisk. Og de kan holde pusten opp til 5 minutter når de dykker under vann. Hvor lenge klarer du?